Jeg har jo tidligere prøvd meg på ølbrygging, noe som ble ganske så kjedelige greier. Årsaken var trolig at det ikke var eksperimentelt nok, så derfor må jeg prøve mjød, altså ikke øl. Mjød er honningvin for den som ennå ikke har fått med seg det. Siden det her er et eksperiment, lager jeg heller ikke så mye. Honning er jo også litt dyrt, mindre man har en lokal birøkter i nærheten. Jeg sier nå insisterer på å bruke fjellhonning fra Brasil, og det ikke akkurat er lokalmat, så ikke i stedet på butikken bort i gata. Og det er jo mye godt der. Det er mye drit også, men det er mest godt. Det var reklamen. Etter å ha kokt og avkjørt litt mer vann enn hva jeg hadde behov for, så blender jeg ut honningen i noe av den på rundt 40 grader. Så sier jeg ut etter en alkoholprosent på 12, som er maks den her hjernen kan prestere. Så skal jeg også ha en OG på 90. Og OG står, som nå alle vet, for Original Gravity, og vis da sukkermengden i væska før gjæring. Når det er ferdig gjæret, får du en FG, en Final Gravity. Og OG minus FG ganger 0,13125 gir det prosenten. Så det bare, ja. Underveis kan man måle SG, eller en Specific Gravity, for å få vite hvor langt herligheten har kommet. Og her får vi en OG på sånn rundt 93 ved sånn cirka 28 grader. Da gir vi en OG på 95. Og da er det bare å rehydrere jern, så den får litt lettere fart på seg. Gir også gjerne litt næringsstoffer, siden honning har skuffende lite annen næring enn sukker. Og om et par uker bør dette være ferdig gjæret og klar til smakstilsetningene. Mjød er blant det første menneskeheten har ruset seg på. Det var sikkert en som tilfeldigvis snublet over flott honning fra en bikoloni som har stått i vann og gjæret. Så hadde de bare ballet på seg. De har tilsatt smak og bitterhet fra alt det andre som vokser i naturen, fra lyng, blomster, bær og trær. Her oppe i nord var vi mer vant til øl, men enkelte har nok vært ute i sommernatt eller utenlands et par år før og fått med seg noe hjem. Og det er på den måten sang vi til. Ikke før på midten av 1700-tallet begynte vi med aktiv biavling her til lands. Man kan jo tilsette hva som helst i mjød. Jeg har laget mange forskjellige i det siste, så nå er det på tide å lage en med smak av kaffe og aska. Hvorfor? Spør du forhåpentligvis. Jo, jeg har alltid vært litt svak for svart øl. Jeg liker å drikke med litt motstand i, som smaker godt og varmer og fyller opp i magen. Nå vil jo ikke dette bli noe i nærheten av øl, men jeg fikk lyst på noe som er litt stille, mørkt og trist. Så her bruker jeg 40 gram svart malt, meska i 1 time, kokt i 30 minutter. Og så har jeg 150 gram kaffebønner, svartbrent, forsiktig knust, kaldbrygga i 1 døgn. Når mjøden nå er ferdig gjæret og fått en dose gjærstopp som har fått virket 1 døgn, så er den snart klar til å blandes med smakstilsetninger.
Nå må jeg bare reste ut siste rest av CO2. Så tilsetter jeg svartsmaken og tapper på flaske. Og da er det 2 uker igjen til smaking.